Det er nice. Det er nice? Ja. Er det nice? Ja, det er nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Nei, nei, nesten ikke. Nesten. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Ja. Det, har vi laget sånne jingles og sånne? Nei. Jo. Nei, jo. Har ikke kommet sånn. Nei, men vi skal lage det før den blir sluppet. Ja, jinglen er nå 10 bomtur, ut på tur. Det er så dårlig. Men det gjenspeiler oss i neste skala. Så jeg ikke gjør det for avansert. Har vi laget noe notat i dag til hva vi skal snakke om? Nei. Og hjertelig velkommen tilbake. Jo, takk, takk. Ruben Oddekal, denne gangen. I en hel uke siden sist. Ja. I realiteten, i realiteten 30 sekunder. Knapt, knapt. Så vidt vi klarte å trykke start og stopp på rekk. På forrige episode, for å oppsummere, så snakket vi om torskoppdrett. Laksoppdrett. Ja. Plast litt grann i havet. Ja. Denne runden så skal vi litt mer inn i fisking. Åh, det er faktisk mye mer behagelig å snakke om. Ja, for du har litt ikke... skulder nå. Nei. Det er bare, men da går vi vekk fra jobb og over på lidenskap. Ja. Selv om jobben er litt lidenskap for meg også, men sportsfiske er... Ja, for når det gjelder Ruben Oddekalv og sportsfiske, så er ikke det spesielt allmenn kjent. Så, nei. Så vi må grave litt mer i liksom, hvor startet det. Det er liksom klassiske spørsmålet. Og hvis du kommer med den der at du hadde en onkel og en bestefar. Nei, jeg hadde en far og en stefar. Vel egentlig mer riktig. Ja. Men det er same old story på en måte. Jeg har fra veldig, veldig tidlig hatt en sterk fiskeinteresse. Sånn helt fra jeg var knapp ja. Nei, sikkert. For jeg var 4 år eller noe sånt, så har det vært liksom en ting jeg har. Hva arter startet du med da? Altså, du er jo... har du bodd på Os alltid? Nei, jeg bor ikke på Os. Nei! Altså, seriøst. Jeg bor i Bergen kommune. Det gjør du faktisk. Riktig nok, så nært at jeg kan med litt vilje hive stein på Osinger, og det er egentlig ganske greit. Så jeg bor på Karland. Jeg har ikke alltid bodd der. Jeg bodde der til jeg var 4. Så gikk mine foreldre fra seg, holdt på å si. Gikk de fra hverandre. Min mor flyttet til Osterøy, Valestrand. Og jeg flyttet med, som man ofte gjør. Og så flyttet jeg da når jeg var 12, så flyttet jeg tilbake til Karland. For det er Karlandseid og Osterøy, Valestrand. Og Karlandseid, når jeg vokste opp i gamle dager, når jeg og min bestefar var ung, så var det veldig mye bra ørret der. Sånn steikefiskørret, sant? Men for en pjokk så er det å kunne dra 10 steikefisker på makk og dupp, liksom, det er stort. Konge. Og det skjer i hagen din på en måte, så du får på en måte friheten til å gå på egen hånd fra du er veldig liten. Og på Valestrand så er det jo litt sånn sjøret og en og annen slenger og ja, sant? En og annen torsk og makrelen kom inn og sånn. Så jeg hadde på en måte alt rett i bakhagen hele veien. Du har vokst opp med fisker, ja. Egentlig. Ja. Så det er en naturlig del av deg som person. Ja, og halv slekt ifra Solund, tidligere Sognefjordene, og litt ifra Senja, og sånn, sånn, så det er på en måte hav og sjø og fiske og friluftsliv har egentlig alltid vært. Jeg er jeger også. Ja. Sånn, det er jo ikke overraskende, kanskje. Nei, kanskje ikke for deg som kjenner meg sånn halvveis sånn, men for de som kun ser meg som miljøverner, sånn, så er det kanskje litt sånn paradoks hvis man på en måte ikke ser hele bildet. Ja. Men det handler jo det om, for det diskusjonene hagler jo for eksempel når det gjelder catch and release og fiskeforvaltning og liksom alle de tingene der, og så jeger aspekter av det, sånn at du skal skyte en hjort. Men spole tilbake i tid, så det handler jo om maten man spiser og sånne ting. Ja, det er jo maten man spiser, det er jo litt sånn, jo, vi finnes, sant? Vi er et menneske, vi er at vår
vår eksistens er på en måte en utfordring for kloden, fordi det er for mange mennesker, mener jeg da. Mm. Men i hvert fall forbruket vårt gjør at det er for mange mennesker og sånn da. Jeg har hørt en podd der du snakker om akkurat det. Ja, og da trenger vi en episode til, på en måte. Ja. Men, men jeg skal ikke på en måte gå hele veien der, men at vi finnes gjør at vi på en måte, vi er nødt til å akseptere at vi, der er noen utfordringer med oss. Mm. Og da mener jeg at det at jeg kan fiske og jakte den maten familien min trenger, altså jeg selvfølgelig ikke kjøper ting på butikken jeg også. I det store hele, det som skjer. Ja, men kjøper ikke skyter du har gjort, så har du ganske mange kjøttmiddager dekket på en måte. Og jeg sier ikke at alle kan gjøre det, men de som kan gjøre det innenfor det som bestaden tåler, de mener jeg faktisk bør gjøre det. For jeg synes egentlig ikke at hjorten sitt liv er noe mer fantastisk enn, og mer verd enn torsken sitt, eller krabben sitt, eller altså jeg har litt, det er litt kontroversielt utsag, men egentlig ikke, for jeg har litt den, jeg synes alle arter er likeverdige. Det er ingenting som tilsier at hjorten skal være mer verd enn krabben egentlig. Nei, men det er så følelsen jeg sitter med, som hvis du går i Facebook-forum, følelsen jeg sitter med det at hvis du sier at hjorten er verdt like mye som torsken, så trekker du hjorten ned. Ja, hvorfor er det sånn da? Ja. Hva er det som gjør at, fordi at hjorten har fine øyne og sånn, hvorfor er det? Sannsynligvis. Ja, altså, jeg synes, jeg ser den forskjellen selv også, altså det er ikke det jeg sier. Hvis jeg må velge mellom å kjøre på en hjortekalv i veikanten, eller en padde på andre siden, så hadde jeg sannsynligvis svingt mot padden. Men prinsipielt så er de likeverdige. Og dermed så synes jeg ikke det er verre å skyte en hjort for å spise den, og skaffe mange middager, enn å ta en torsk som kanskje kun gir en 4-5 middager. Det handler jo da om å trekke opp verdien på torsken, egentlig. Exactly. Sånn. Og ha forståelsen av at når du tar liv av en fisk, da skal den foredles, og du skal spise den. Og du skal behandle den med respekt på en måte, og på en måte, du skal jo drepe den, så det er jo greit. Men du skal gjøre det på en måte skikkelig, du skal ikke la den ligge og gispe etter luft, og man skal på en måte gjøre tingene skikkelig. Ja. Men det har jeg, altså nå etter at vi har fått oppgradert båten, vesentlig. Ja. Er fremdeles en gummibåt da? Nei, ikke eller? Den. Altså, ikke den båten, ok. For det er en real nedgradering. Ja, ok. Men bare det jo, når du er ute og fisker en hel dag, spesielt sånn sommerstid, sånn som vi har vært i nå, det å putte fisk i en svart stamp på dekk, eller han ligger der i 10 timer, for så å komme hjem og så begynne å filetere og ta ut. Det ikke helt, føles ikke helt verdig på en måte. Den er, akkurat den der har jeg begynt å kjempe en liten sånn, vær så snill, ha med deg is og en kjøleboks, eller et eller annet sånt nå. Eller sånn som i vår båt nå, legger de fiskekom med sirkulering. Ja, for det var det jeg skulle til å si, at dette hadde de jo en løsning på back in the days, for de hadde jo faktisk fiskekom i båten, veldig mange, og det var jo nettopp fordi at man skulle ta vare på ressursene. Ja, og jeg har merket altså da en vesentlig kvalitetsforskjell på den fisken jeg får meg inn. Definitivt. Den smaker bedre, den ser bedre ut, og holder seg lenger. Ja. Han er ikke ferdig. Han er liksom ikke ferdig. Han er ikke ferdig kokt når du kommer hjem. Nei. Det er ikke blitt ferdig gravfisk innen du er hjemme. Nei. Liksom. Nei. Nei, vi depper jo litt over i en annen ting også, for vi konkurransefisker veldig mye. Nettopp på grunn av havfiskeren igjen. Og da fisker vi på en del arter som ikke er spiselige. Eller de er kanskje spiselige, men du spiser det gjerne ikke. Ikke som svart hår som... ja, det er... Men konseptet catch and release, hva tenker du om det? det er jo også en egen podd, men nei, catch and release er jo, ja, men catch and release er jo noe alle sportfiskere håper jeg driver med, fordi at hvis du er på fiske etter ørret fordi du ønsker å spise den, og du ikke slipper ut en yngel du får på en måte, så mener jeg at du er en dårlig fisker på en måte, sant? Men å fiske kun for catch and releasen sin del, så sportsfiske kun for sporten og ikke for fiske,
det sliter jeg med, og på en måte altså folk som står liksom timesvis og fisker i Bolstad for å bare få han og slippe han ut igjen. Jeg forstår det jo, og altså, hele diskusjonen rundt er både velkjent og på en måte akseptert, og spesielt i lakseelver og sånn, så er jo det en litt annen diskusjon, kanskje. Veldig enig, for jeg mener altså, det ting, sånn personlige ting jeg driver med sånn på fritida, det må ha en nytteverdi, føler jeg, for meg selv, eller så føler jeg at jeg står og gjør ting bare for å gjøre ting. Mm. Yeah. Mens når du, sånn som vi fisker laks, er jo forbannet tull, egentlig. Og så står det her, jeg var kjempefin, jeg 7-8 kilo, jeg bare slipper den ut igjen. 7-8 kilo, jeg 16,56 kilo i målsteg. Ja, men det altså... Det er jo bare skryt. Ja, det er helt riktig. Det er jo i utgangspunktet bare kjempetrist. Det lover skryt. Hele greia. Det er som å skadeskyte hjorten på fjellet. Ja, litt. Så det liksom bare sånn, jeg ser det. Skyter med dummy-kuler på fjellet. Så at han er svimerslått. Men det er egentlig det samme, og litt tilbake til det å dra torsken opp på en måte, sant? Altså, Men jeg skal, for jeg har noen sterke meninger om dette, og det, siden du har hørt på den, så har du hørt mine meninger tidligere om det. For hvis du tar for eksempel Bolstad da, i forrige episode så snakket vi jo en del om laksotrett, utfordringene om det, og litt kraftanlegg og litt forskjellige sånne ting. Og så nå er vi tilbake i fiske, altså hvis vi skal ta catch and release-delen, mitt syn på catch and release i sjøen er veldig, veldig enig, for det er litt meningsløst. Vi fisker jo en del etter skater og sånn. Det fiskes jo i 99% av tilfellene bare for gøy. For å se fisken, ta bilder av han, fordi han ser fin ut, og slipper han ut inn i. Jeg synes det er litt meningsløst, men skal være helt ærlig. Og så kommer det til laksefiske i elv. For eksempel, ta i Bolstad da. Det er veldig mange fiskere som brenner for laks og sjøørret, og det er også klare å få elven til å være produktiv igjen. Ja. Uten disse laksefiskerne og initiativtakerne til laksefiske i elv, så hadde sannsynligvis ikke skjedd en dritt i Rosovastraget for laksen, mindre statlige organer hadde kommet inn og gjort noe. Og sånn som det er nå, så er det veldig mye som er drevet av hvis jeg da ringer det det er supert sånn. Hvis du tar bort fiske, så er jeg ganske sikker på at interessen for å vedlikeholde elven forsvinner også. Det tror du har rett i, til en viss grad. Det er nok av elver som faktisk er stengt, men som kultiveres. Altså Appetinvassdraget som Reidar har vært mye involvert i, der er jo ikke fiske der, men man har jo et brennende engasjement for å forsøke et bestand i elven opp allikevel. Og Nordåsen er jo generelt sett ikke lov å fiske sjøret i stort sett. Nei, det oppdaget jeg når jeg var der oppe og fisket. Ja. jeg fikk noen påpakninger om det. Ja. Sånn at jeg tror nok at hvis interessen er dyp nok, så tåler man et slags fiskestopp i 5 år, kanskje 10 år. Men jeg tror ikke man skal dra den så mye lenger enn det. Ja. Men personlig så jobber jeg ganske mye for laks. Jeg står ikke så mye og legger gytegrus, kanskje, men jeg jobber ganske mye for bevaring av villaks og sånt allikevel, rundt omkring i hele landet. Men jeg fisker jo ikke laks lenger. Sånn, egentlig. Av den årsaken, egentlig. Ja, nei, jeg vet ikke. Det, for min del er det vel litt det at jeg er... Har du tålmodighet? Haha, fuck you. Jo, jeg har mer enn nok tålmodighet, men jeg synes på en måte det er like kjekt å fiske, sant? Jeg er ikke så artspesifikk. Jeg fisker stort sett etter det som svømmer. Jeg synes det er like gøy å få en ørret på 1,5 kilo som en laks på 3. Ja. Ja, altså, noe av det mest underholdende jeg faktisk har gjort i sommer er jo det å gå og fiske leppefisk med ungene. Kan vi bare pause i huskunnen? For det er jo... De pauser. Eller vi kan snakke, og så kan du gå. Ja, du kan gå ut. Trenger ikke å passe på deg hele tiden. Nei, altså leppefisk, sant? For da setter du modus, da er det leppefisk og stor blåstål som kanskje, ja. Eller, sant? Så, men altså, for det er en, i utgangspunktet, en fisk med lett å få. Du skaper en interesse for ungene for at her er det fisk. Ja. Og det er en... Faktisk en kraftpakke. Får du en berghylte på nesten 50 centi, så må du faktisk jobbe med. Jeg fikk en på rett over 3 kilo en gang. Ja. Det var helt sjukt. Og i utgangspunktet så er jo det også en fisk som Norge er dårlig på å bruke.
går du litt nedover i Europa, så brukes den jo ofte i fiskesuppe. Ja. Og også til, har hørt rykter på Fridrikforum at det er en veldig bra fisk til ceviche og sånne ting. Ceviche? Ja. Altså rå med... Nei, vi spiser ikke rå fisk. Fisk. Rå med lime på, sånn at han... Ja. I cook my fish, sånn det bare. Ja. Men, så det jo, altså... Jo, men, det, men for meg så ikke det så stor forskjell på en laks og en ørret eller en lyr. Nei. Noe av det gøyeste jeg vet er lyrefisken, og lyren virkelig i siget der fra Svaberg og sånt. Ja. Der har vi jo, der kan vi strekke ut en invitasjon der til å være med på lyrefisken nå i løpet av høsten. Ja, for vi har en god plass på det. Åja. Var litt inne på det for to uker siden, og til å si på den da med Endre, tror jeg, som kommer i dag. Når vi, nei, det har ikke jeg hørt det. Du har ikke hørt det. Men Frunehuset ønsket seg fiskekaker. Ja. Vi skulle ha fiskekaker, og vi skulle ha fiskekaker som vi kunne fryse ned, og vi skulle ha fiskekaker til middag. Ja, vi må ha litt volym da. Ja. Og da er det en plass jeg vet om, du kan gå ned på en halvtime-time på kveldstid. Så hadde jeg da fire lyr med snittlengde på 80 cm. Å, helt sikkert. Da begynner det å bli gøy. Ja. Å stå med lett utstyr og fiske den type fisk er jo, det er show herfra til evigheten. Og du føler at du bidrar hjemme, ikke sant? Altså, du... Ja, det, men det er jo det som er litt av det viktige for min del når jeg fisker. Er jo at det på en måte gir en middag eller tre på en måte og gjør noe for... Og hvis du ser kiloprisen på lyrefilet på Rema? Ja, det er jo god matematikk. Det er ikke god matematikk, kanskje, men... Nå kommer jeg rett inn igjen, for eksempel, for jeg har hatt med to sekunder ute, og så hører jeg kiloprisen på lyr, ja. Matematikk. Ja. Jeg trekker alt det her med god matematikk, ja. Fordi at nå har jeg hørt litt om utstyrsgreiene deres, og skjønner at dere har en kompis som jobber på en fiskeutstyrsbutikk som kanskje ikke er egentlig en kompis. Nei, han er egentlig en skamgod selger. Ja, rett og slett. Men jeg er jo ikke noe sånn utstyrsfrik, men jeg har jo noe inn i helvete med utstyr allikevel. Ja, men det kan du jo, sånn, det kan du jo ta neste spørsmål. Hva er favorittutstyr å fiske med? Det tror jeg faktisk er... Jeg har jo nesten fått en ny favoritt. Hva er favorittmetode å fiske? Jeg er egentlig en slukfisker, altså. Ja, det er daskefiske. Daskesluk? Ja, eller egentlig vaske spinnere i et stille fjellvann, eller en liten kulp, kanskje. Ja. Men samtidig, sant, jeg liker å fiske med flue også. Ja. Det er bare at det er kjempelenge siden jeg har gjort det. Men da må du jo få en sånn agnåpenbaring. Ja, men agn har jeg fisket en god del med også. Ja. Og jeg har to kjempegøye fisk som jeg har tatt på agn, hvor jeg egentlig ikke fisker med agn. Men to ganger har jeg fått sånn kilo halvandet fisk, som jeg har på en måte svevet opp. Så når man får fisken nesten opp, så gjør man jo, man skikker over ripen. To ganger så har jo da kommet storfisk opp og tatt. Det er helt sykt. Nei, det er ikke så veldig typisk. Hvor stort sett ender det opp med at han bytter han ut eller noe sånt. Men det ene var en torsk på 9,8 som kom opp og tok en 1,5 kilos torsk. Tok han helt oppe i overflaten. Snudde han, kastet liksom med hodet i, mens 10 kilosen var over vannet. Kastet torsken og svelte han og svømte ned igjen. Og jeg var litt sånn panisk, så jeg klinte jo over og ga tilslag, sant? Ja. Men det resultatet, du rev den andre torsken ut av kjappen? Ja da. Hvor jeg da skjønte tegningen, svevde opp, fileterte da en 2 kilos torsk, bare hekta på, slapp ned, bang! Og så fikk jeg den på 9,8. Og det andre var en kveite på 14 på sånn lett kasteutstyr, hvor akkurat det samme skjedde. Men den tok da 1,5 meter under båten. Men da er du nordover i land? Nei, dette var i Sogn. Torsken var på Senja. Men denne her kveiten, det var i Sogn. Det er fatt. Ja, det var sykt det. Men hvis jeg flytter øret, vet du at jeg ikke har fått kveite enda.
Åja, det var endelig. Det sliter jeg skikkelig. Du har vel ikke fått heller, har du? Nei. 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 Det jo... Riste på hodet fungerer dårlig i podcast. Ja. Alle skulle jo sette tilfredsstilte trinene. Ja. Men vi har jo vært borte i det, og det sier seg jo at det lite kveite på Vestlandet. Men, noen steder er det jo da. Noen lærde som jobbar med guldfisk. Han vill liksom namnges. Det är grejt. Han har ju fortalt oss om några platser. Det var borta i stort. Ja, det hörte jag ju på den podden och det hörtes ju väldigt förtvivlande ut egentligen. Ja. Otroligt skuffande. Ja. Så vi har varit borta i det, men vi fiskar ju med Fireball. Nå skal vi trekke frem, vi har ikke tatt det mer i dag, vi rakte bunker ikke å knytte sammen. Sånn er det. Men også har vi vel fant ut også at du får den ikke før du med på tur. Åja. Oh, ja. Så den kommer jo da også med en stående invitasjon på å være med på Angelfisk med Fireball. Ja, men det må jeg bare snakke med HK. Du kan få lov å skylle på meg. Ja. Bare fortell et eller annet sånn, nå har jeg spurt deg sikkert 50 ganger og så kommer jeg til en del av funket han og Martin maser så jævlig så jeg må bare få en til å være stille ja, faktisk ja. Nå er vi midt i opppussing så jeg må på en måte vekte men jeg tar imot invitasjonen altså. Så da får du premien din på tur ja. Og så var det jo en tag der, og det her skal være sagt, det var en 100% fair konkurranse, det var ingenting med at vi skulle spille en podd i dag og gjøre det. Jeg har ikke jukset, jeg har trykket random comment picker, bling, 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 og så... Ja, ja, men det... Du tagget til en annen da. Ja, det er da min Stefan. Ja! Okay. Så, som da er det en av de som jeg på en måte skylder litt på, som kanskje, i hvert fall har da vært en av de som har vært med meg, altså... Du, når du er liten, så må du på en måte du får ikke lov å reise hvor som helst. Nei, så han har jo vært i den heldige situasjonen at jeg har jo vært fiskeidiot og på en måte verdens beste unnskyldning. Ja, så han er jo en av de som virkelig har vært med meg rundt omkring, og, eller hatt meg med, blir jo, så jeg begynte jo når jeg var drittunge. Men nå skal vi snu litt på det, for nå har du havnet i, oi, der kommer en sjøfly flygende forbi vinduet. Ja, det driver de med. Ja, men helt satt ut. Vi skal snu litt rundt på det, for nå har du fått inn noen barn og styr. Vet du hvordan det er, og det å aktivisere de med fisk og sånn. Klarer du å få det med deg? Altså. Ja. Har du noen gode triks å dele? Ja, det er jo kanskje noe jeg ikke er noe god på selv da. og ikke overdrive. Ja. Sant? Fordi at de aller fleste av oss reiser gjerne ut, altså ok, nå er det rød spett, jeg skal sånn, jeg har nettopp kommet hjem fra drevet med det. Jeg kan gjerne sitte der i mange, mange timer og ikke få noe, og likevel ha følelsen og kjenne på det, sant? Ja. Men for en 8-10-åring så er kanskje ikke det så tilfredsstillende. Men det går gjerne 10 minutter, og så... Ja. Hvor er snorkelposen? Riktig. Ja, altså, Endre Hopland var jo inne på det i podden for 2 uker siden. Da var det en pose med barbier, en pose med snop og en pose med fiskeutstyr. Ja. Da var det rigget for å ha med barn. Ja, og det er jo kanskje sant. Altså, de kan minne i hvert fall, de kan gjerne være lenge ut på hvis vi da fisker etter noe som... kikker inn, sant? Vi heller å fiske drapale i timesvis enn å dra null i timesvis, sant? Mens jeg gjerne da ville anstrengt meg for å slippe å drapale i timesvis. Ja, akkurat det der måtte jeg gjøre i sommer med familien på tur opp til Feie. Jeg var fast bestemt på at jeg skulle fiske stor, lange og torsk. Begynte å ane at her hadde... Forenet deg litt? Ja, altså... Jeg var jo da oppe 7 om morgenen, tok med noen av familien ut. De begynte vel å bli lei etter en time. Jeg var klar på å sitte der litt for lenge. Skjønte etter hvert at nei, her er det bare å kjøre rundt og finne en palestin. Så at det blir litt action. Det er jo ofte det som skal til for å... jeg tenker litt sånn langsiktig på det der med barn og fiske.
Fordi jeg tenker, så jeg har jo med meg alle denne nå. Nå har jeg vært med på et helt døgn laksefiske i Bolstad. Jeg vet ikke hvor mange ganger han har kastet, men en 10-12 så har vi med sykkel, så har vi med, men det handler om å skape en god opplevelse, tror jeg, rundt hele situasjonen. Ja, for oss, aller fleste av oss som fisker, så er det jo ikke kun fisking, så det er jo på en måte hele greien, men det gjelder for unge nå, de har bare litt andre parametre. Jeg tror for at mine unge hadde en oppenbaring i sommer, fordi at jeg hadde jo snakket jævla mye om pukkelaks da, og rødspette. For jeg begynte jo med pukkelaks, og de begynte jo å bli drittlei pukkelaks lenge før jeg begynte å bli giret på rødspette i tillegg. Men så jeg begynte jo på en måte å snakke frem rødspetten og viste litt sånn engasjement rundt det, og så var de med ut når jeg faktisk fikk rødspettet. Ja. Hvor jeg da på en måte sportfisker klikker i vinkel. Jubelbrøl og full pakke der, sant? Ja. For da tror jeg de på en måte så en de er vant til en ganske engasjert pappa. Ja, ja. Men jeg tror de så et nytt altså et nytt nivå av, så jeg tror de skjønte litt mer av gamet da. Ja. Men så er det en annen, da er vi litt tilbake i den jobbruben igjen, men det er et litt annet perspektiv rundt det også, som jeg tror er veldig viktig å ta vare på rundt barn om dagen, og det er bevisstgjøring av hvor maten kommer fra, hvordan han lever, hva som påvirker han, og det her er jo sånn, du må begynne i det små, du må begynne med den øvrigheten. Jeg er jo vokst opp på den måten, altså jeg fisket alltid og alltid hatt liksom et øye på naturen, men nå ser du sånn hvordan lærer barna sine det her, det er jo med å ta det ut og vise dem. Ja, og det er jo noe jeg har prøvd å bruke ganske mye tid på mine, og har egentlig vært veldig bevisst på det. Jeg mistenker at min far har vært veldig bevisst på det med meg også. Og en del, det kan se sånn ut. Ja, men for jeg har en slags tanke om at jo mer de kan, og jo mer de på en måte er åpen for å se de små tingene i naturen og sånt, at kunnskap gir kjærlighet, kjærlighet gir engasjement, og dermed så har man på en måte grunnlaget for enten man blir noen sportsfisker, eller om man liker å ta bilder, eller hva det er, men det å på en måte ha den kjærligheten til naturen, for jeg tror på en måte det er driveren for ganske mange av oss. Høste er også en form for kjærlighet til naturen. Ironisk nok, kanskje, men det er hvertfall sånn jeg føler det. Jeg har brukt sinnssykt mye tid på kne inn i buskas og katt og langs. Så mye av oppveksten min på altså multeplukking i myr. Ah, fantastisk. Klissa blaut. Med far som løper rundt da, som naturfotograf, mens vi da sitter i myra og plukker. For eksempel, men jeg husker altså det er et av de mere altså sånn minnet jeg har fra min far som naturfotograf var altså vi satt i et vann på hytta. Han hadde fått undervannshus til Nikon kamera og skulle ta bilder av ørret som spiste mygglarver under en nøkkerose. Ok, intet mindre, ok, såpass, ja. Ja, det er next level greier. Ja, og da var det da å ligge i det her fjellvannet. Ja, aldri. Jeg aner ikke hvor mange timer. Og liksom stage opp mygglarver. Oh, ok. Sånn at vi måtte jo dykke og finne de forbannede mygglarvene først, plukke de og konsentrere de et sted, sånn at ørretten kom inn, sånn at han kunne få tatt bildet av dette her, og da holde en sånn der lys, sånn der autosensor, og noe styr. Og det var så kaldt. men det ble jo lært av det. Det er det at ørretten spiser mygglarver. Ja, ja. Ja. Og jeg mener at veldig mange barn er jeg, sitter hen og vet ikke hva som åpner opp en gråd. Ja. Altså for å sitte på spissen. Og jeg tror, når vi snakker om, som sier i forrige episode, sånn, om plass til hav og sånn, jeg tror det er veldig viktig også å bevisstgjøre barn på, oi, forsiktig nå, på hva de er lov å plukke på, sånn er det. Nei, så bevisstgjøre barn på hvordan naturen fungerer. Ja. Ja, det har jeg veldig tro på. Men skal vi inn i de faste spaltene, siden vi ikke tok det i forrige episode? Ja. For vi har noen faste spalter, det er ukens utstyr.
fiske som har vært. Har du fiske? Du kan få lov å ta feriefiske ditt. Det har du vært litt inne på. Ja, jeg har jo så vidt det da. Og så er det kommende fiske. Jeg skal ikke vise det. Jeg tror vi må utvide med uken. Jeg tror vi må ta kommende fiske. Ja. For det noen som er innrømt at de pusher opp og sånn der. Ja. Men hva ditt favorittutstyr? Ja, jeg prøvde jo å komme på det i sted. Jeg tror kanskje at hvis jeg på en måte må finne en favoritt, så er det... det er vanskelig, et vanskelig spørsmål. Ja. Hva fisker du mest etter? Jeg tror jeg må gå for en lettspinnstang med en liten spinner på, eller en pitteliten sinnesluk. Ja. Meg og Simon var inne i ukens utstyr. Ja. Jeg har jo da denne ukens utstyr liggende på posten, as we speak. Oi. Så jeg må jo inn og hente det etterpå. Men det er jo noe... Litt igjen da. Ja, det er noe så sært som da... en sammenkoblingskabel til motorguide til... Du skal trekke fra motorguide den, ja. Er det fiskeutstyr egentlig? Ja, det er vel et navigeringsutstyr. Navigeringsutstyr. Men de som har brukt motorguide sier at det er en tid før motorguide, altså på havet, sjøen, fjorden og overalt, det er en tid før og en tid etter motorguide. Ja. Jeg har jo vært ute og testet det et par ganger nå uten å ha integrering. Sitte da med fjernkontroll og jasset meg motstrøms mot vind oppover bakken for å ikke fiske nedover bakken. Og bare sånne små sånne fine endringer gjør at man får mer fisk altså. Selvfølgelig, men det er jo er det doping? Ja, ja. Altså, det er jo juks på høylys dag. Er det laksefiske med reke vi snakker om her, eller er det litt? Ja, ok, såpass, ja. Siden vi har snakket om barn og sånn, så skal jeg trekke fram. Jeg har jo vært på campingferie med barn og sånn. Så lett litt kvalitetsutstyr. Ikke disse her SO-stasjon-krabbe-fiskstengene, men up the game pittelitt. Kjøp en otter. Ta med ungene på bryggen, og fisk på bryggekanten. Det er kanskje noe av det ungene husker best fra ferien vår selv. Selv om vi har vært innom parker og kjørt skrier og rollercoasters og styr, så er det bryggefisk som... ikke fordi jeg sitter igjen med den følelsen, men når jeg spør det, så er det det som var det kjekkeste vi gjorde i ferien. Så det er mitt ukens utstyr. En otter. Det er vel sølvkroket, kanskje. Eller... Så skal vi ha, altså, ja, har vi begynt å bytte merke her? Vi er merke uavhengig. Ja. Ingen som sponsorer oss enda. Nei, det stemmer. Nei. Daima! Forrige ukens fiske for min del gikk vel i fiske etter havabbor igjen. Fikk ingen havabbor. Nå var Simon på vei bort på lydeffektpanelet. Men reiste ikke du egentlig du flere fylker? Jo. Ja. Jo. Skulle ikke det egentlig vært her? Du dro med deg rett og slett familien på to ukers ikke avslør det nå. Men jeg har vært Sørlandet rundt. Ja. Det har jeg. Ja. Under en klausul på at ja, det er så hyggelig på Sørlandet. Da kan vi ned og se på alle fine parker og sånn. Ja. Og så skal pappa ut og fiske havabbor. Vi la ungene tidlig. Ja. Jeg fikk ikke havabbor. Han tok meg en torsk på 100 gram og litt sånn. En fredet torsk på 100 gram. Ja, det satt han pent ut i min. Og så neste uke så er det, nå skal jeg være litt hjemme og sånn, nå er det mye jobb, det jeg ønsker å få til, så plukke noen havfiskere, det må vi få til. Og da er det pingskate, og så er det svarte som er på plass, tror jeg. Rett og slett. Har du noen planer om fiske? Jeg har alltid planer om fiske. jeg er jo sånn, jeg kan ikke kjøre forbi et vann eller en fjord eller noe sånt uten å se fiskplasser. Men sånn som det er akkurat nå, så er det mye opphusing. Vi flytter fra huset som jeg har bygd til huset som min far har bygd. Så det er... Jeg vet ikke om jeg får fiske noe denne uken. Forrige uke hadde jeg en gøy greie. Jeg skulle bare teste en lett spinnstang i hagen. Fikk en rett på 700 år.
Det er kult. På første kastet. Se nå, sa jeg til kiden, og så bang. Så det var jo en... Laks. Jo, det var på en oransje spinner på 8 gram, så ja, det var flaks. Men der har jeg også veldig god erfaring med nytt utstyr. Så får du alltid bra med fisk. Ja. Det. Psykisk. Men la oss si at neste nå er vi snart ferdig alle så. Men la oss si neste ikke ukesfiske, men neste fiske ditt nå står det jo en åpen invitasjon der. Ja, den må jeg jo prøve å få benyttet meg av så fort som mulig. Da må vi komme oss ut på fjorden. Vi har noen gråne plasser. Så skal vi drive med litt mat i uke. Ja. Jeg er veldig opp for det. Jeg tror vi er kommet litt til veis ende. Jeg håper alle som hører på har blitt litt mer kjent med fiskeruben. Og ikke bare NMF-ruben. Ja. Hvorfor er dere med i havfiskeren? Det er jo hensyn til dere. bare la den henge der. Så, hvis jeg blir med dere på tur, så får dere se hvorfor jeg skal. Ja, men det blir spennende, det gleder jeg til. Og så må vi jo takke for alle tiden din. Jo, så er det bare hyggelig. Ja. Det som jeg har vært inne på, jeg synes denne podden her er kjempegøy. Så jeg synes det er veldig, veldig kjekt å få lov å være med. Kjempekjekt. Det synes vi også er veldig gøy. Og vi har en liten oppfordring til å komme med til alle lyttere også. Og det er, vi ønsker jo da, som alle andre, å klatre på rankinger. Yes. Så vi er jo da inne på podtoppen. Yep. Blant alle norske podcaster. Tøft. Ligger på plass rundt, vi svever rundt 500 et eller annet sted. Ja, vi har et mål om topp 200 da. Ja. Og for å få til noe sånt, så er det den gode gamle like and subscribe, holdt jeg på å si. Trykk gjerne abonner, ja. For da havner podcasten automatisk litt bedre stilt på rankingene. Jeg tror hun, by the way, jeg allerede har gjort det. Ja. Skal vi avslutte med... nå kommer dette blir på sparket. En oppfordring til alle sportsfiskere fra Ruben og Nordicav. Den er egentlig veldig enkel. Fordi at sportsfiskere er mye ute i naturen, og er ofte på steder hvor det er på en måte fint og rent og flott. Og la det fortsette å være sånn. At alle tar med seg det de har med seg. Mm. Og gjerne også ta med deg noe hjem igjen som ikke er ditt eget, sånn at ditt bidrag på den turen har vært negativt. Om du så er at du tar med deg en sluke eske fra noen andre, en bit snøre, hva som helst, men i hvert fall ta med seg det man kan, og i hvert fall ikke bidra til forsøpling selv, tenker jeg er veldig greit. Og så selvfølgelig, ikke kjøp oppdrettsfisk fra åpne anlegg, og definitivt ikke torsk fra oppdrett. Ja. Nei, men veldig bra. Da sier vi takk for oss. Takk for oss. Selv takk. Ses vi om en uke. Høres hva for. Høres om en uke. Det er ikke meg og deg. Nei, vi kan faktisk ringe oss. Ja, vi kan det. Det er nice. Det er nice? Ja. Er det nice? Ja, det er nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Nei. Nei, nesten ikke. Nesten. Jeg har ikke fisket. Jeg vet at du har fisket. Ja. Jeg har fisket. Har vi laget sånne ting? Sånn?